I've been expecting you. Haven't we, Mr. Tweedles? Ah, Mr. Tweedles! Jeg fant det egentlig kuling, men Mr. Tweedles er hans villain name. Det var ganske bra. Det var ganske bra, Mr. Tweedles. Ok! Vi er tilbake i Norge. Vi er tilbake i den gamle leiligheten min, eller ikke gamle leiligheten min, men vi er tilbake på det internatet som jeg bodde på tidligere. Same old room. Men, jeg har fått så sinnssykt mye bedre, hva det heter? Utsikt? View? Utsikt. Utsikt. Jeg har fått så sinnssykt mye bedre view nå. Se her. Oh my boy, se på det her. Look at all this. Hæ? Eh? Utsikt. That's not a view, I don't know what it is. Så jeg kjørte opp til Norge i går, jeg kjørte opp til Tromsø, hele veien fra Umeå. Det tok 13 timer. Så kommer jeg opp hit, og så er det null snø. Nada, ingenting. Disappointed! Og det er jo kjempedumt. Jeg skal oppsummere turen, og så skal jeg fortelle en liten bilhistorie som jeg har hatt, ok? Fordi jeg har ikke hatt the best history med biler og sånn her. Vet du hva? If you don't take risks in life, you don't get high risk, high reward. High risk, high reward. Sånn her så det ut når jeg skulle kjøre opp. I'm sorry, men se på det her. Se. Så fint. Helt i gok, og så bare masse snø, masse sol, mellom klokka ett og klokka to. Se da! Hallo! Stopp! Du så ikke! Hallo! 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 Se da! Oh my boy! Og chip-shop, så er jeg her i Tromsø. Hæ? How about that? Jeg vet ikke helt hvis jeg får startet bilen igjen, men ja, det vil vise seg. For jeg skal ut og teste i dag, og så ser vi hva som skjer. Jeg har en bilhistorie for dere. Den bilhistorien som jeg tenker å nevne, det er når det var påskeferien 2019, tror jeg. Og så skulle jeg hjem, jeg skulle spise lunsj med noen kompiser. Og så skulle jeg inn til liksom sentrum i byen. Så han pappa hadde kjøpt seg en ny bil. Helt ny bil. Helt ny. Det var en uke gammel. Og så var han sånn, Anton, vet du hva? Ta ny bil. Thank you. Og så tok jeg ny bilen, jeg kjørte den inn til byen, og så skulle jeg liksom, jeg skulle parkere på et sted. Her. Mjom, bank. Skulle jeg parkere, og så skulle jeg stå der, og skulle jeg vente på vennene mine som ikke hadde kommet enda. Ja, så jeg kom dit, og så er det en liten bakke opp på den parkeringen her. Og så er det liksom en flat parkering. Og så kommer jeg hit, og så stiller jeg meg ved siden av restauranten, og så går jeg ut for å liksom sette meg på uteserveringen og vente, fordi det var sommer, eller det var varmt, ish. Og så setter jeg meg, og så ser jeg liksom ut og nyter av sola, jeg sitter og, jeg har det steiket godt, liksom. Og så ser jeg at det er en bil som begynner å rulle fra parkeringen. Jeg sitter og koser meg, jeg sitter på utserveringen og liksom har det greit. Og så tenker jeg bare, ok, stakkars kiss, så var det en bil som ruller. Men det er jo min bil som ruller, eller det er jo faren min sin bil. Springer over til bilen, bilen begynner å rulle sakte liksom. Og det her er viktig å notere. Jeg satt på den utserveringen i sånn 5 minutter før bilen begynte å rulle. Sprang jeg til bilen, jeg åpnet døra, og så prøvde å liksom hive meg inn i bilen og dra i håndbrekket eller hva som helst for å få stopp på bilen, og så hører jeg bare
bak bilen. Og det er jo det. Trekker jeg håndbrekket, og så stopper bilen, og så sitter jeg bare der. My track record med bilen gikk ikke så greit. Og så viste det seg at jeg hadde, liksom, at bilen hadde rullet inn i et skilt. Det, ja, det så jo helt krise ut. Det var faktisk krise. Etter det så måtte jeg betale 9000 for å liksom for å reparere bil. Og så måtte jeg betale 1000 kroner! 1000 kroner! For et nytt skilt! What do we say about that, Miss Tweedles? Jeg fortjente det jo. Jeg måtte jo betale det som jeg skulle betale, fordi jeg hadde ødelagt et skilt og ødelagt en bil, liksom. Men ja, det var den historien. Jeg håper du koste deg. See you next time. Bye.